Hello, amigos. Ja, det er jo en nydelig mandag, dette. Selv om det har kommet bittelitt skyer. I går så var det den første virkelige vårdagen her i Mérida, med temperaturer godt på rette siden av 20-tallet. Rekt nok ikke sånn tropisk varme sånn som vi vandet til her, men det er nå tross alt midt på vinteren fremdeles. Det ble den første utepilsen på plassen, og ja, det skal vi se på nå. Det er nydelige søndag i Mérida. Temperaturen har kommet på rette siden av 20-tallet. Det er litt skyer, men solen varmen har gått her på plassene likevel. Og man kan nå nyte årets aller, aller første utepils på plassene. Det er litt av en begivenhet. Det er så varmt og godt at det føles som at våren allerede har kommet til Mérida. For å håpe at det slår til. Jeg ønsker alle andre en riktig, riktig god søndag. Ja, som sagt så er været ikke fullt så bra i dag, men langtidsvarslet er veldig lovende, så jeg tror vi kan si at våren er kommet. Neste innslag er kun for de helt spesielt interesserte. Det blir litt kjedelig, det er bare en vandring gjennom gågaden vår, så jeg vil nesten anbefale deg å slutte å se på nå. Du får ha en riktig god dag, så snakkes vi senere. Ja, det er søndags ettermiddag i Mérida. Hvis du kan se det skiltet helt i bakgrunnen der, så står det 17.09 og 25,8 grader. Så det er jo ikke så gale. Jeg har nettopp vært en tur i banken for å ta ut noen penger. Dette er en av de siste som de ikke har skiftet skilter på enda. Altså, om det heter Caja de Extremadura eller Liberbank, så er det vel på samme, på en måte, samme dritten det hele, tenker jeg. Men jeg holder jo faktisk på med en rettssak mot den banken, så jeg er ikke så veldig glad i den, men jeg synes jo at det er synd at ting hele veien blir tatt av over av større enheter. Men der er en del firmaer som er skikkelig, skal vi si, svindelaktige. Et av de verste er Jazztel. Jazztel. Men Vodafone. Skal vi se hvor mye Vodafone er verd. Se her. Sånn står det til hos Vodafone. De har rett og slett flyttet ut av lokalene sine. Jeg vet ikke om det er i forbindelse med truslene mine, for jeg har gått til sak mot Vodafone også. Og jeg har gått til sak mot Orange. Altså Orange, har du Orange så må du bare slutte. Altså Orange, det er, jeg tror ikke det finnes noe verre enn Orange. Så du kan ikke ha Orange. Har du Orange, så må du bare rett og slett bli kvitt med en gang. Ja, så er det litt solblending nedover gågader her. Skal vi si, hvem er det beste mobilselskapet? Ja, du ringer vel ikke med vanlige telefon lenger, det er jo sånn gammeldags greier. Så jeg vil jo si at det beste du kan bruke nå, er jo da Nordic HDTV. Der har du en faste pris for ubegrenset med datatrafikk. Du kan jo ringe med FaceTime, og ja, hvis du ikke har en iPhone, så kan du jo bruke sånn som vi brukte i gamle dager, Skype. Funker fremdeles det også, tror jeg. Ikke at jeg har brukt Skype på aldri så lange tid. Nei, nå kommer vi ned mot plassen. Så dere ser, så er det veldig lite folk ut akkurat nå. Men det er helt nydelig. Det er bare en
Helt utrolig flott i dag. Den første vårdagen. Virkelig føles som at våren har kommet her til nå. Med temperaturer på midten av 20-tallet. Og det er ikke så verst. Bare en måned etter julaften. For en måned siden nå i dag, så drev vi og stresste med kalkun og sånt. Greit med kalkun og sånt, altså. Men varme er bedre. Nei, ikke noe glad i julen. Julen er for unger. Ja, nå er vi praktisk talt nede på plassen. Ikke akkurat å si at det var så veldig stabile video dette her. Men det blir det ikke når du går med en iPhone. Det kan ikke bli stabilt. Vi skal prøve å få et stabilt avslutningsbilde. Se her. Hvordan folk koser seg overalt. Bare hår her rett frem. Det er vår stamber. Ja. Der ligger Burger King. Det liker vi ikke. At Burger King har invadert Merida sentrum. Det er ikke positivt en plass. Nei, la meg nå bare avslutte med å vise litt av plassen. Fontenen står ikke på, det var jo litt rart. Ja, ja, de fikser sikkert snart det. Og her er rådhuset. Og dere ser der er god stemning, masse liv. Ha en riktig, riktig, riktig god kveld. Nå fylte Gabriel 66 år. Jeg fikk jo sendt han en hilsen på Facebook, men jeg må nesten få det med her i videobloggen også. Gratulerer med dagen din som var i går, Gabriel. Det er kjekt å ha deg som venn både på Facebook og ikke minst på ETV-nettverket, men også i virkeligheten. Nå bor du jo forholdsvis langt vekke da, men vi ses helt sikkert i løpet av våren og sommeren. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my friend Gabriel. Happy birthday to you. Gratulerer med 66-årsdagen, Gabriel. Håper at det blir 666 år mer med deg i denne verden. Ha en riktig god dag.